du har havnet opp i, Missa? Drittprat. Skal du liksom messe ut en prekepinn om hva jeg har gjort nå? Hæ? Nei da. Men du må da plage deg at du har blitt gravid. Det er mitt problem. Ikke ditt, og ingen av oss. Tror du virkelig det? Så du ansiktet til Kinnicky da han dro? Det er Kinnicky, ikke sant? Nei, vel, jeg har sagt for mye allerede, så... Vent nå litt, frøken Forståsegpåer! Hvordan kan det ha så slik at du vet alle svarene så fryktelig godt, hæ? Og hvorfor var det ikke Danny Suko her i kveld, hæ? Har du tenkt nøye på det? Og apropos det, så er det en ting til som jeg lurer på, og som du også burde tenke litt på, frøken Kinnicky. Er det verste som kan skje? At man går og henger med noen flere enn bare tre og får et dårlig renommé. Nei, tross alt så er ikke det blant det verste som kan skje. Jeg kan flørte her og der. Når de smiler, når de ler, er det galt.